vi på omkjøringsveien i Trondheim. Og her det veldig mye trafikk. I tillegg så det 70 km i timen her. Ikke veldig høy hastighet, men det 8% stigning på veien. Det tilsvarer at vi har samme støyen som fra en motorvei med 110 km i timen. Som vi ser så bor det veldig mye folk rundt veien her. Og de vanligste tiltakene da å bygge støyskjermer. Ellers så kan man bygge bedre vegger, skifte vindu eller ventiler i husene. Nå står vi ved et av husene bak støyskjermen. Og her det vesentlig bedre, men det fortsatt rundt 60 dB, så litt høyt støynivå. Her ser vi at de har skiftet vinduer og døra, så at de får det mer stille og behagelig inne. Ja, nå hører vi høy musikk fra nabolagligheten. Og høye lyder kan være veldig plagsomt hjemme. Vi kan måle for å se om lyden er i henhold til krav, og om det må gjøres tiltak. Vi befinner oss nå i nabolagligheten, der støyen kommer fra. Og for å sette tall på hvor mye lyd som kommer, så må vi lage vår egen støy under kontrollerte forhold. Og da bruker vi en forsterker og en høyttaler, og guffer opp lyden så det blir høyt nok til at vi kan høre det gjennom. Nå har vi satt på trampemaskinen i leiligheten over for å gjenskape lyden av at noen som går over gulvet. Grunnen til at vi bruker en sånn maskin er fordi vi vil bruke standardiserte metoder og vil ha kontroll på lyden. For å måle klang i et rom så kan man bruke for eksempel en kruttpistol eller en ballong, slik at vi kan måle hvor lenge klangen henger igjen i rommet. Hvis det er for mye klang i et rom, så har vi muligheten til å henge opp absorbenter på veggene, som kan dempe lyden.